Setter du deg sånn, Astrid? Har du begynt å filme? Ja. Nei, å. Det visste ikke jeg, Nelly, men da kan jeg ta på YouTube-stemmen. Det er sånn, egentlig så er det sånn. Jeg mener, jeg prater fra deg! Ja, og så skal jeg se der og ikke gi den. Hallo, folkens! Nå så sitter jeg her med, hva faen er det her da? Det er Markus. Dere har sikkert sett han en del på Instagramen min, og på Snapchaten min, og sånn og sånn. Ok, en litt sånn morsom historie. Jeg og Ole møtte han plutselig på en bar av at Ole tråkket han på foten. Ja, det var jeg som tråkket Ole på foten. Nei, det var du som tråkket Ole på foten, jeg tråkket Ole. Og begge bare, unnskyld, unnskyld, la oss bare her. Ja, så ble vi kjent, og så etter det så liksom møttes nesten hver helg og drukket sammen. Ja. Etter hvert som vi blir liksom kjent og sånn ute i kvelden, så sier han sånn, jeg har laget YouTube-kanal, og jeg la ut min første video i dag, og jeg og Ole bare, vi er YouTubere, og han bare, hæ, hva faen, det var dritgøy. Han har en YouTube-kanal, så den legger jeg i infoboksen. Abonner, abonner, abonner. Han hadde en kanal med ganske mange tusen følgere, men så var det veldig mange inaktive folk på den kanalen, så vi lagde en ny. Og der datt neglen min av, da. Jeg har kjøpt meg negler, jeg var litt fancy. Du kan ikke bare ha den bak ryggen, han eller en som ser ikke. Ja, vi skal sitte sånn under hele videoen. Fordi vi skal snart ut på party, og det er derfor vi er så stasa opp. Hvertfall en av oss. Jeg vet ikke om jeg vil kalle meg stasa opp. Jeg synes det er baby. Ja, ok, takk da. Men vi tenkte at vi skulle ha fuck, marry, kill. Fordi, altså, som dere vet, så er ikke jeg veldig glad i å lage challenge-videoer, egentlig. Men jeg tenkte fuck, marry, kill, det er jo, det kan jo være gøy. Ellers så valgte jeg den her kun fordi at det er fuck, marry, kill. Altså, det er ganske grove ord. Kanskje derfor jeg synes den her er grei, jeg vet ikke. Du er ganske grov selv. Jeg er ganske god selv, ok. Og da, for dere som ikke vet hva det er, så har vi en bolle oppi her med hvor mange mennesker? 20 pluss pluss. Ja, så cirka. Så skal vi trekke tre lapper, og så skal vi enten si om vi vil ha sex med de, eller drepe de, eller gifte oss med de. Og vi må liksom velge. Kan jeg trekke først? Selvfølgelig. Skal jeg holde for deg? Ja. Kristin, åh, hun, hva er det hun kaller seg? Star Connection? Yes. Ja. Siv Jensen. Drømmedama di. Lady Gaga, ok. Jeg vil ha hatt sex med Kristin, og så vil jeg ha gifta meg med Siv Jensen, og så vil jeg ha drept Lady Gaga. Jeg vil gifta meg med Siv Jensen, fordi... Mange penger. Ja. I'm a gold digger! Nei, jeg er ikke det, jeg er ikke det. Og Lady Gaga, jeg vet ikke om det er en mann min kvinne. Hun er dame. Det er dame? Ja, hun er bare gæren. Men jeg er ikke en sånn superfan av Lady Gaga, egentlig. Hvem ville, hva ville du gjort? Jeg ville ha gifta meg med Kristin, og så ville jeg ha sex med Siv Jensen, fordi hun har store pupper. Så ville jeg ha drept Lady Gaga, tror jeg. Du vil ha sex med Siv Jensen fordi hun har store pupper? Ja. Det er samme hvordan dame ser bare hun har store pupper. Ja, nei. Ok! Men altså, hallo. Siv Jensen er derlig. Siv Jensen er kjempedærlig. Hvilken side av partiet er du på? Er du politisk av deg? Nei. Jeg fikk Cara Delevingne, eller hva? Delevingne? Ja. Leonardo DiCaprio, bare fem mennesker. Vegard Harm. Ja. Ja, da ville jeg ha gifta meg med Cara, fordi hun er fantastisk. Så ville jeg ha sex med Leonardo DiCaprio, og så ville jeg ha drept Vegard. Unnskyld, Vegard. Ok. Er det ikke du som har sånn crush på Vegard? Han er drivsøtt, da. Men jeg liker alle. Ok, jeg har minst forhold til Cara Delevingne. Ikke at jeg har forhold til noen av disse her, men jeg vet minst det bennene, så jeg vil drept hunden, jeg tror jeg. Og så vil jeg gifte meg med Leonardo DiCaprio, for han har sinnssykt mye cash, og så vil jeg ha sex med Vegard. Ok. Og så tror du Vegard har noe mer i sengen? Jeg vet ikke. Helt gjerne. Helt sikkert, ganske sånn. Så morsomt, tror jeg, sånn. Oi, sånn! Der datten min stod, ja! Joachim Kleven! Åh, jeg har en sånn... Kjæresten din. Ja, jeg liker han veldig godt. Erna Solberg, hvor får jeg det? Jan Thomas. Ok. To gays, og jeg er politiker. Åh, dette er vanskelig. Eller drept Erna Solberg. Liker du ikke henne? Statsministeren var den, eller? Ja. Så ville jeg ha gifta meg med Jan Thomas, hadde mye penger, og så ville jeg ha sex med Joachim. Jeg tror jeg hadde gifta meg med Joachim, fordi det hadde vært det mest gøy. Ja. Fordi han er veldig morsom. Og så hadde jeg hatt sex med Jan Thomas, tror jeg, eller Erna. Nei. Hva er det med deg, disse damene med store pupper? Erna har store pupper unna, men kanskje ikke så store pupper. Så jeg tror jeg ville hatt sex med Jan, ja. Og så brette Erna. Megan Fox! Og Boe. Og ikke så jævlig, jeg vet ikke hvem det er. Da ville jeg gifte meg med Megan Fox, og så ville jeg hatt sex med ikke så jævlig, og så ville jeg drept Boe. Boe er ikke helt min kopp opp det, eller hva det heter. Nei, jeg hadde også drept Boe. Jeg hadde hatt sex med Iggy, og så ville jeg hatt gifte meg med Megan. Ja, det samme som meg. Jeg må bare finne til neglen. Da er det ikke der. Samme alle hybelkaniner! Shhh! Neida! Se på det her da. Det er ikke hybelkaniner. Nei, gnide! Det er Morten! Triana! Kesha? Zac Efron! What's your choice? Sex med Zac Efron, drept Triana og gifte meg med Kesha. Lett! Jeg tror jeg ville drept Zac, dessverre. Gifte meg med Kesha og hatt sex med Triana. Fordi Triana er deilig. Nei, men hun vet det selv, og det er det som er så disgusting. Det gjør ikke Zac.
Men han er deilig, ok da. I get your point. Ja, Sofie Elise. Hva tror du jeg gjør med henne, eller? Iselin fra Paradise Hotel. Det, jeg liker henne, så hun er kjempesøt. Stian blir. Ingen synes at Iselin er kjempesøt. Iselin er kjempesøt, og hun er morsom. Dritgøy, hun er kjempegøy. Sangen hennes er jo så Santa Summer, du har hørt den. Kan du være sånn god ut utsnitt? Jeg vil i hvert fall gifte meg med Sofie Elise, fordi Sofie Elise er best. Og så ville jeg hatt sex med Iselin, og så ville jeg drept Stian Blipp. Jeg hadde drept Iselin? Du ville hatt sex med Iselin. Nei. What? Drep hun. Så ville jeg gifte meg med Sofie Elise og hatt sex med Stian Blipp. Fordi Stian Blipp er... Du synes han deilig. Jeg var på fest med han, ja. Og så sa jeg sånn, kan vi ta et bilde? Han bare, selvfølgelig! Jeg kan ta det! Jeg bare, ok. Så han bare, jeg bare... Love me like you do, la la. Kan Aksel? Drømmemannen din. Jo da. Liam Hemsworth, ja. Vet du hvordan han ser ut? Mm, Jens Stoff. Du fikk alle politikerne. Jeg ble gifta med Jens Stoltenberg, drept Carl Axel og hatt sex med Liam. Ok, fordi? Fordi Carl Axel må dø, ja. Og Jens har... Ok, og Liam Hemsworth er ærlig. Ja. Han er jævlig kjent. Ja, jeg hadde drept Carl Axel, og så hadde jeg gifta meg med Jens, kanskje? Han er jævlig søt, da. Han er, ja. Og så kunne jeg hatt sex med Liam. Ja. Faen, Liam hadde jo drept meg med sex. Han er så svær. Bang, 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 bang! Men... Kan du smelte meg sånn her? Ah, jeg fikk vondt under her. I streng. Ah. Må ikke ryke den da, dette hele tunga ned i halsen. Men jeg kan ikke si sånn da. Jo, det er sant. Da dør du. Hvis du svelger tunga di og ryker den der strengen, så går den ned. Det er den som holder opp. Jeg vil ikke leve mer. Får du bare drikke cola snart? Det var videoen, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere ville, skal gi en tommel opp. Dere må også besøke infoboksen for å sjekke ut kanalen hans. Han er veldig flink. Takk, Nibby. Du er med. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere ville, skal gi den en tommel opp. Og så snakkes vi på... neste video. Og så kommer jeg til å linke videoen vi skal lage på hans kanal i infoboksen. Så dere må også trykke der og se. Vi skal ha smoothie challenge på en veldig merkelig måte, som jeg ikke har hørt om før. Så det blir spennende å se. Vi snakkes! Hejdå! Ha det bra!